kontrakten vi har med naturen, den må ses på ny, og den må løftes fram. Tematikken i eksjordisk nettopp disse artene som vi har i Norge i dag, over 2000, som utrydningstruet. Og alle organismer jo i denne biologiske systematikken som art, slekt, familie, orden og så videre. Så sånn sett så knytter jo disse tekstene seg opp til begrepet familie i biologien da, i naturen. Nå det jo sånn, jeg tenker at alle litterære, eller mange litterære uttrykk og kunstuttrykk har et element av politikk i seg. Fordi at politikk dreier seg jo om vår omverden og de utfordringene som vi møter som mennesker i vårt samfunn. Og politikk kom jo etymologisk, altså opprinnelig ordet av polis. Det som dreier seg om administrasjonen, om byen. Og det en ting, men allerede for 30 år siden så argumenterte Michel Serres, en fransk filosof, at nå var det på tide at politikken vendte seg fra samfunnspakten mot naturpakten. Altså det vil si at den kontrakten vi har med naturen, den må ses på ny, og den må løftes fram. Så sånn sett tematikken min da, på en måte tangerer det politiske absolutt. For den handler om natur og naturtap. Ja, altså allerede i 2022, det jo ikke lenge siden, så skrev FNs medlemsland alle nesten under på en naturplan, en naturavtale. Og det jo Norge også forpliktet seg til å gå inn i og følge. Og det dreier seg jo om å på best mulig måte nå frem til 2030 bevare allerede eksisterende natur, men også hindre nedbygging og ødeleggelse av det resterende av verdens natur. Og det jo løfterikt, men det kanskje også litt naivt å tro at en optimalt kan få det så godt til som man egentlig bør. Men Norge har et ansvar, og det virkelig vi har jo over 120 naturtyper som truet i dag, og det litt nedslående å se på disse satellittbildene hvor man ser at det grønne naturområder blir mindre og mindre fordi at industri og veibygging og så videre eter seg inn. Satellittbilder over bare noen ganske få år som viser at naturen blir tapet. Og hver dag viser statistikkene der for å visualisere akkurat dette, så mister vi et areal på over 2 fotballbaner hver eneste dag. Jeg skal lese åkersteinfrø, som et uanselig ugras som i ferd med å forsvinne. Åkersteinfrø får høyre hjernehalvdel til å knitre på en høy utenomjordisk frekvens, og venstre hjernehalvdel til å summe i mørkeste magma-moll, for planter og frø forsvinner bort fra oss. Vi slår ut med hendene, inspiserer de tomme håndflatene våre. Det tegn der? Kanskje hjertelinjene eller skjebnelinjene? De renner som stier over huden, karvet inn i håndflatene før de forviller seg bort fra oss og ut i den analytiske verden, til kalkylene og storpolitikken, langt herfra, der vi vet makten ligger. Dette intrikate nettet, som ser ut til å bre seg ut fra våre egne håndflater, gjør uttrykket våre tomme hender til en mulig unnvikelse. Men bare for et øyeblikk, for åkersteinfrø, riktig nok stum, har oppnevnt seg til talsplante for ugrasene. De hvite kronbladene får oss til å åpne hendene nok en gang. Ser vi ikke noe der i håndflatene? Det doble korset på høyre måneberg tyder visst nok på død og forsvinning. Men hva med den lange, ubrutte livslinjen?
I god litteratur så det ofte karakterene som driver handlingene fremover. Og hvis det da ikke kriser og konflikter, så dette ganske kjedelig å lese. Og derfor følger det alltid et slep av problemer med disse karakterene. Og jeg vet ikke om jeg nødvendigvis ville invitert akkurat omverdenen deres inn i mitt liv og min familie. Men når det sagt, så skal jo disse personene overkomme problemer og vanskeligheter. Og det viser jo en form for karakter. Og da tenker jeg på en bok av den amerikanske forfatteren Cormac McCarthy, The Road, altså Veien, en kjent bok som handler om to personer, en far og en ung sønn, som vandrer langs en vei og i et absolutt utbombet landskap som kan se ut som det ødelagt av en atombombe, atomulykke. Det ingen gjenlevende nesten, det noen få, og alle kjemper for sine liv, og det ingenting å spise, det ingenting å håpe på. Men den beskrivelsen av de to og deres evne til livsvilje og håp og kjærlighet til hverandre, den ganske setter sine spor, og akkurat de egenskapene kan jeg tenke meg å adoptere inn i min krets.